Jeg plukket opp en harke i går. Den er altså den første vitsen jeg fant på. Han spurte hvordan jeg turte det. Han kunne jo være en seriemorder. Jeg sparte at sjansen for at det skulle sitte to seriemordere i samme bil, var minimal. Han holdt kjeft resten av turen. Jeg skjønte ikke helt på den vitsen her, egentlig. er At to én seriemorder er bedre enn én? Ja, altså denne vitsen, det, det synes jo bare at denne vitsen er jeg tror ikke det er noe vis i det hele tatt. Jeg plukket opp en haiker og spurte hvordan jeg turte det. Er ikke det Ja. Han spurte om jeg turte det, og så svarte at uh, sjansen for at det skulle sitte to sedmodige i samme bil, var minimal. Hvis det hadde vært én sedmodig, så ville sjansen der vært uh, høyere. Kanskje, kanskje Det får dere sikkert finne ut av. Det var en gang en bartender som påsto at han var den sterkeste mannen på jorda. Dette ville han bevise ved å klemme ut hver siste dåpe av en sitron, og han veddet 50 000 kroner på at ingen kunne klemme ut mer sitronsaft enn han kunne. Folk fra hele landet kom, bodybuildere, vektløftere, brytere og alle andre som ville prøve, men ingen kunne klemme ut mer sitronsaft enn en bartender. Så kommer det en dag et pinglende liten fyr, og alle lo av ham da de hørte han, han var der for å klemme sitroner. Bartender klemte en sitron i en kopp og ga fyren resten av sitronen. Han klemte ut seks tåper til, og alle var helt sjokkerte. 'Hva jobber du med?' spurte folk. 'Er det vektløfter? Bodybilder?' Nei, svarte han. 'Jeg jobber i Skattevesenet'.' He-he-he <laughs> Oi Jobber for Skattevesenet. Han Ja. Jeg vet hvordan skattevesenet er. At uh, veldig mange betaler skatt hver måned. Altså Det her tror jeg er at uh, Bartenderen klemte en sitron. Klemte bare sånn. Sånn. Og så når han skal gi til han som fra skattevesenet, klemmer han sånn. Det, er, det tror jeg er bevis på at skattevesenet har mer kraft, har mer makt. Er mye sterkere enn vanlige folk. Selv om de jeg har med styrke, har med styrke å gjøre. Men kanskje det er med styrke. Vel, sånn er det bare. Når, hvis man nå har en jobb i skattevesenet, så er han litt uh, sterk. på både, både psykisk og fysisk. Eller psykisk og fysisk jeg ja, aner ikke. Ja. <laughs>